President, forslagsstillerne ønsker å avvikle partnerskap i NAV og legge samtlige tjenester og ytelser under en statlig styringslinje. Det vil blant annet medføre at økonomisk sosialhjelp og kvalifiseringsprogrammet statliggjøres. Jeg kan jo skjønne det besnærende med dette, president, for at det er noe liksom fint med sånn en ryddig og klar styringslinje, i hvert fall til synlatende får man det. Problemet er at jeg tror ikke det vil hjelpe. Jeg tror koordineringsproblemene og utfordringene med å samordne og alle disse tingene bare vil flytte seg videre, og en enkel grunn er at nettopp disse sammensatte menneskene som er brukere hos NAV, de har også ofte behov for andre kommunale tjenester. Og det at kommunen også har et eierskap inn i NAV da, og til og med har mulighet til å påvirke, blant annet en ytelse som sosialhjelp, mener jeg er et viktig argument. Dessuten, president, så er jeg noe skeptisk til at en reversering, altså en mer sånn organisatorisk systemreform av NAV, er det som er det største behovet for den etaten nå. Dessuten så har det også noen fordeler ved seg at man har for eksempel sosialhjelpen som en skjønnsbasert og behovsprøvd kommunal ytelse. Det gjør det lettere å ha en individuell og konkret behovsvurdering. Det er også en viktig da, supplement som en sånn siste sikkerhetsnett i velferdssystemet vårt. Dessuten så er det verdt å merke seg også at fordi at sosialhjelpen dekkes opp gjennom kommunenes frie midler, så har kommunen også et økonomisk insentiv til å styrke det forebyggende arbeidet. Jeg er redd for at hvis man hadde gjennomført en statliggjøring av alle tjenestene i NAV-kontoret, så kunne det redusert samarbeidet med andre kommunale tjenester, som ofte er vesentlig også for de som er brukere av NAV. President, forslagsstilleren er opptatt av å motvirke ubegrunnede stønadsforskjeller mellom kommunene. Det er derfor gitt veiledende retningslinjer for utmåling av ytelsene. Men allikevel så er det til mitt poeng et viktig prinsipp at sosialhjelpen er skjønnsbasert og nært knyttet til kommunens øvrige tjenester. Og det er kanskje også et selvstendig poeng at forskjellige politiske flertall har forskjellige vurderinger, også basert på lokale hensyn av sosialhjelpen, og det er derfor det ikke er lovstyrt eller normstyrt, fordi det er forskjell på Oslo og Porsgrunn, eller Porsgrunn og Mo i Rana, for den saks skyld. Det er ikke noe tvil om at av og til så kan partnerskapet mellom stat og kommune i det lokale NAV-kontoret være utfordrende for styring og ledelse og arbeidsmåter. Samtidig så gir det også muligheter for en helhetlig og individuelt tilpasset innsats overfor den enkelte bruker. Etter min vurdering så er det ikke noe grunnlag for, i hvert fall ikke klokt, å endre partnerskapet som utgjør fundamentet for NAV-kontoret. Men jeg mener det ikke dermed sagt at alt er som det skal være, eller at det ikke er behov for forbedring. Det er det helt åpenbart, og jeg er opptatt av at vi skal fortsette utviklingsarbeidet også. Til slutt, president, så må jeg bare nevne til disse, sånn er det jo alltid når man, kanskje særlig når man har sittet i regjering, da, så er det jo selvfølgelig fristende for opposisjonen å påpeke alt FRP ikke gjorde i regjering, men det er jo verdt å minne om, president, at FRP satt jo ikke alene i regjering. De satt blant annet sammen med Høyre, og Høyre har aldri vært for at man skal statliggjøre alle de offentlige ytelsene. Og det vil nok, hvis man da bank i bordet, håper jo ikke det, skulle få en ny regjering til høsten, så vil nok også der regjeringspartiene, hvis i en eventuelt ny regjering, merker at gjennomslag for alt, det får man ikke. Ja, takk. Da åpnes det for replikkordskiftet. Første replikant er representanten Lise Kristoffersen, Arbeiderpartiet. Kristoffersen, vær så god. Takk, president. Jeg tenkte jeg skulle starte med et sitat. Vi har flere ganger i denne sal stilt spørsmål ved hvordan NAV styres. NAV er etter vår mening overadministrert og byråkratisert og styres etter det som man litt spissformulert kan kalle det verste fra to verdener, nemlig nyliberalisme og sosialdemokrati. Da får man en kombinasjon av målstyring og detaljstyring som har tjent mange offentlige etater heller dårlig, og jeg synes jeg ser at statsråden vedkjenner seg sitatet fra stortingsrepresentant Røe Isaksen. Og det var forrige gang FRP fremmet et forslag om statliggjøring av sosialhjelpen.
Arbeiderpartiets landsmøte har nå vedtatt en tillitsreform der vi vil at lokale NAV-kontor skal få større beslutningsmyndighet i dag enn i dag, også på statlige ytelser. Synes statsråden en slik tillitsreform er en bedre idé enn målstyring og detaljstyring? Statsråd Røe Isaksen. President, jeg har lyst til å sitere tidligere statsråd Trond Giske, som ved flere anledninger har sagt at han er for mål, og han er for styring, og dermed er han også for målstyring. Det er nok en forskjell på den sosialdemokratiske målstyringen og den målstyringen jeg er for, men alternativet, president, å ha en overordnet målstyring i offentlig sektor, det er jo detaljert styring. Det er jo nettopp enten at alt skal gjøres juridisk, eller at man skal styre alt gjennom detaljerte føringer, i stedet for overordnet målstyring. Men jeg nikker til mitt eget sitat, for det er et veldig godt poeng. Bare la meg ta et eksempel på på et dårlig utslag av det. Det var for eksempel at Stortinget i mange år, og regjeringen da i mange år, detaljstyrte tiltaksporteføljen i NAV. Godt eksempel på dårlig måte å styre på, etter min mening. Da vi kom inn i regjering, så overlot vi i stedet det til NAV å gjøre. Og så, president, så er jeg også tilhenger av å se på om lokale NAV-kontor kan få større handlingsrom og større muligheter. Samtidig må jeg også si at denne tillitsreformen til Arbeiderpartiet er nå i hvert fall for meg, så har den ikke så veldig mye innhold for det be, annet enn slagord. Kristoffersen, replikk 2. Ja, takk. President, vi får flere anledninger til å diskutere tillitsreform i denne salen ganske snart. Men statsråden sa i den første saken vi hadde her i dag om unge uføre, at NAV og helse og NAV og utdanning må jobbe sammen rundt brukeren, og at mer må overlates til fagligheten i NAV. Og da lurer jeg på hvor ligger den fagligheten i NAV etter statsrådens oppfatning? Ligger den i førstelinja rundt brukeren, eller ligger den først og fremst i forvaltningsenheten? Røe Isaksen. President, den ligger jo begge steder, men de har to forskjellige roller, og siden representanten Kristoffersen er flink til å lese stortingsreferater, så har hun sikkert lest også alle de gangene jeg har vært uenig med for eksempel representanten Lundteigen, som jo har det som en av sine kjepphester, at disse forvaltningsenhetene burde vi ikke ha, og at alt dette burde tilbake, i hvert fall mye tilbake i førstelinja. Jeg er uenig i det, president. Jeg mener at det at man har større forvaltningsenheter gir større forutsigbarhet, gir mer likebehandling, gir større faglighet, ikke minst så gir det en rettferdighet, for at NAV-kontorene mange steder er tett på folk, ofte i små kommuner, og da skal det være en likebehandling uavhengig av om man kjenner eller ikke kjenner noen på NAV-kontoret, for å sitte på den måten. Men så, president, betyr ikke det at førstelinjetjenesten ikke har en ekstremt viktig rolle og oppgave å spille som tilretteleggere, eller at det ikke er verdt å i hvert fall vurdere og diskutere hvorvidt lokale NAV-kontor burde få noe større mulighet til å for eksempel kunne støtte innovative lokale tiltak for å få ungdom tilbake i jobb, for eksempel. Ja, takk. Neste replikant er representanten Erlend Wiborg, Fremskrittspartiet, deretter Lundteigen. Wiborg, vær så god. Takk, president. Forrige replikkutveksling var jo litt spesiell når Arbeiderpartiet snakker om tillitsreform og styrke førstelinjen, samtidig som de kommer til å stemme ned Fremskrittspartiets forslag om å styrke førstelinjen i dag. Men president, vi har jo behandlet flere saker tidligere i dag, og da har statsråden vært nøye på at vi trenger mer kunnskap. Det er viktig å ikke være redd for å få utvalg til å se på det og så videre. Men i denne saken, president, så har jo statsråden konkludert i sitt syn, og samtidig sier nei til å være med å innhente mer kunnskap. Jeg må si jeg synes det er spesielt, president. Men mitt spørsmål er jo egentlig, i mitt innlegg så kom jeg med flere utfordringer på hvordan NAV er organisert i dag, hvordan det slår ut for den enkelte bruker, og jeg lanserer også en mulig løsning. Statsråden stemmer det ned, men hva er statsrådens løsning for å styrke NAV? Røe Isaksen. President, jeg må innrømme at jeg selv tenkte på om jeg skulle bruke dette eksempelet med utvalg mot representanten Wiborg. Fordi nettopp der representanten Wiborg i forrige runde mente at det å ha utvalg det var en utsettelse, så ville han i denne runden ha et utvalg. Men poenget er, president, det finnes ikke noen sånn fasitsvar at enten er man alltid for eller alltid mot et utvalg. Forskjellen er at pensjonsreformen, president, det er ikke sånn at utvalget skal se på en helt ny pensjonsreform, men se på akkurat de samme tingene en gang til. Man skal se på en videreføring og hvordan det skal videreutvikle
utvikles. NAV-reformen er jo, som ble sagt her, ikke en veldig gammel reform til å være såpass stor og omfattende. Den har vært vurdert, blant annet så la jo daværende statsråd Robert Eriksson fram en stortingsmelding om NAV med utgangspunkt i Vågeng-utvalget, hvor også dette ble vurdert. Da, president, virker det for meg litt unødvendig å ha en ny runde for å se på det samme spørsmålet en gang til. Og så, president, så skal vi fortsette å både styrke fagligheten i NAV, bygge kompetansen til de ansatte i NAV, og kommer også i blant annet en stortingsmelding til å komme med forslag for hvordan vi kan få mer innovasjon inn i NAV-systemet. Ja, takk. Neste replikant er representanten Per Olav Lundteigen, Senterpartiet, deretter Farid Zakariassen. Lundteigen, vær så god. President, det er ganske vanskelig å få oversikt over hvordan NAV fungerer, men NAV-reformens mål, den var tydelig presisert. Det skulle bli flere i arbeid, færre på stønad, enklere for brukerne, tilpasset brukernes behov og en helhetlig og effektiv arbeids- og velferdsforvaltning. Sånn har det ikke blitt, president. Tannlege Leif Arne Helø var sosialminister i 1981-86. Han har inspirert meg og Senterpartiet, president. Han erkjente at det å skape trygghet og trivsel gjennom velferdssamfunnet, det baserte seg på en rekke ulike initiativ, tiltak og velferdsordninger, og var opptatt av ansvar og myndighet hos de som gjorde jobben. Da er mitt spørsmål, president, er det ikke da nødvendig og naturlig å gi de lokale NAV-kontorene ansvar og myndighet når det gjelder midlertidige ytelser, i henhold til overordnet sin intensjon, president? Røy Isaksen? President, jeg kan skjønne liksom det besnærende i det, men la oss ta et konkret eksempel. Ta dagpengene. Det er i dag i stor grad en manuell behandling. Den er samlet hos, i bestemte liksom, miljøer som gjør dette. Enheter som gjør dette, i stedet for å ligge på hvert eneste NAV-kontor. For det første så burde vårt fremste mål være å sørge for at det blir digitalisert. Og det andre er at det er fornuftig å ha den type mer sånn, hva skal man si, masserutinesaksbehandling, eller i hvert fall det som er behandling av mange typer saker, i egne enheter, at man spesialiserer seg på det, nettopp fordi at de NAV-kontorene har veldig mange andre ting som er viktigere. De skal være tett på brukerne, de skal følge opp, de skal ha individuelle samtaler, de skal fange opp ungdom før det har gått 8 uker, de skal passe på at man får tiltak som er riktige, de skal bidra til arbeidsevnevurdering, altså, eller vurdering av hva slags type arbeid man kan passe til. Alle disse tingene bygger partnerskap med lokalt næringsliv. Det, president, er mye viktigere enn de oppgavene som Lundteigen ønsker å dytte tilbake igjen til førstelinje. Ja, takk. Neste og siste replikant er representanten Eirik Faret Zakariassen, Sosialistisk Venstreparti. President, noe av det som jo skaper litt forskjell mellom NAV-ansatte er jo blant annet lønnsforhold, hvor statlige og kommunalt NAV-ansatte lønnes ulikt, selv om de i veldig stor grad gjør ganske likt arbeid. Det er jo noe av det som SV med vårt forslag prøver å rette opp på. Men det som også kom frem i høringen om dette forslaget, tror jeg, jeg begynner å gå litt sur for mange NAV-forslag for tiden, men i alle fall det var KS fremhevet at det har vært arbeidet med en felles tariffavtale for NAV for å sikre likebehandling mellom statlig og kommunalt NAV-ansatte. Og da vil jeg spørre statsråden hvordan han stiller seg til en felles tariffavtale i NAV som vil da gi likebehandling mellom ansatte. Røy Isaksen. President, som ved alle sånne spørsmål, så er det spørsmål for partene i arbeidslivet. Så kan man spørre, men er ikke NAV stat meg som part i arbeidslivet? Nei, det er blant annet den type spørsmål som vi da med trygghet overlater til de som har ansvar, arbeidsgiveransvar i staten.